Hallo. Å miste sin egen unge. Nei, vi stod liksom bare og pratet og sånn. Oi. Så du hva som skjedde? Ja. Eller, nei, Vi snakker om en jente på 13 år. Som i et uhell har forårsaket en annens død. Hva er det som skjer nå, liksom? Nei, jeg vet ikke. Var det ikke veldig ekkelt at du bare klipper neglene? Jeg skal ta det bort. Kontakt mye før, men... Fint at du tar deg på beina. Men. Jeg likte jo Jamie veldig godt. Hallo. Er du her? Altså, jeg hadde jo ikke i min villeste fantasi forestilt meg at dette skulle skje. Hva da? At en elev skulle dø? Eller at du skulle forelske deg en FRP-er? Det at du sa Mulle Undemo... Jeg tror ikke... Jeg vet ikke om alle har så stor forståelse for det. Han er veldig bra for meg. Jeg sa det. Jeg var bra nå. Nå må jo kunne se mennesker bak deres politiske holdninger, vel? Det er bare at elevene, de ordner opp, de skværer opp, og de glemmer, men foreldrene, de glemmer jo aldri. Jeg har ikke noe for det jeg vil at de skal få si for det. Jeg vil at de skal kjenne det. Jeg prøver bare å gjøre alt riktig her, jeg. Men det er jo som å leve i et vakuum. Jeg klarer ikke å få det ut av huet. Foreldrenes synder går jo veldig ofte utover ungene. Samme med Jamie veldig.